bare si velkommen til møte til serie av møte med landet mitt. Og da blir det møte om Island, som 12. i serien. Ja, da kan du bare. Da kan jeg starte med å presentere meg selv. Jeg har møtt mange her før, men mitt navn Brynjar. Jeg halvt islending og halvt nordmann. Jeg har bodd 7 år på Island når jeg var liten. Så flyttet vi til Norge. Jeg har bodd på Sørlandet siden da, og kommet til Frøya nå for 2 måneder siden. Jobber her som fysioterapeut, så jeg går rundt omkring og beveger folk her. Jeg veldig stolt for å få presentere landet mitt her i dag. Hvis det noen spørsmål eller noe sånt underveis, det kjempeartig. Bare å stille. Hvis det noen annen tanke man har, så gjerne også lufte det. Og så sier vi velkommen til de nye her også. Så, ja. Først alt så vil jeg si at dette her, denne genseren her, det kalt islender. Det vet sikkert en god del av folket her inne. Det en grunn til at jeg går med den. Jeg liker å representere mitt land, og jeg liker å representere det gjennom ting jeg har på. Så først på dagens agenda, det blir å vise folk hvor Island er. Det nok en god del her som allerede vet hvor på kartet det er, men jeg vil ta og spørre dere litt sånn først om Grønland, faktisk. For hvis man skal tenke seg hvor Island er det veldig godt å vite hvor Grønland er. Hvorfor det? Nei, for Grønland den ligger både lenger sør, lenger vest og lenger øst enn det Island gjør. Island veldig, veldig nærme Grønland. Det faktisk 100 kilometer mellom Grønland og Island, og så det 700 kilometer mellom Norge og Island. Og det en sånn ting som jeg fant ut en gang. Jeg synes det var veldig rart. Fordi i hvert fall jeg som fra begge steder tenker at Island så varme, mens Grønland, det sånn helt fjernt sted. Det en stor klump, verdens største øy, fylt av is. Mens Island, det sånn liten, ikke akkurat grønn oase, det det jo ikke akkurat, men det så mye nærmere Norge og Skandinavia enn det Grønland selv om distansen ikke så stor. Det lurer man kanskje av og til på. Men nå har jeg egentlig allerede startet å snakke litt om det. Hvordan klima på Island? For Island har Europas største isbre, men det ikke like kaldt som det Grønland selv om det nesten like ved siden av hverandre. For oss som vet litt om Norge, så vet vi jo at Norge også kunne ha vært en isbre, men det en ting som skiller oss fra det, og det denne gulfstrømmen som kommer opp langs kysten, den treffer Island også. Det vil si at vinterne på Island, de ikke sånn alt for kalde, på visse steder i hvert fall, og så sommerne heller ikke sånn veldig varme. På Island så mener man at det et veldig godt år hvis man har sånn 2 uker med sol i løpet av sommeren. Her tror jeg vi allerede har slått den rekorden. Men utenom det så vil jeg faktisk snakke litt om Frøya. For alle her kommer jo fra Frøya. Og Frøya har veldig mange likheter med Island. Det ikke så veldig mange trær her. Det enda færre på Island. Vi veldig nærme åpen sjø. Det kommer til å se at Island også her. Det blåser veldig mye her. Det gjør det da overraskende nok på Island også. Og så på veldig mange måter det veldig likt. Naturen litt forskjellig og litt lik. Så da tar jeg og viser bort hvor Island Jeg zoomer litt ut her først, så vi kan se hvor vi i Norge. Så flytter vi oss over her. Her ser dere den store distansen mellom Norge og Island. Og den litt mindre distansen mellom Island og Grønland. Her har vi Europas største isbre. Island har forresten også en hel hel av fosser. Det veldig mye interessant med det landet her. Så går vi litt nærmere. Island ligger mellom
to kontinentalsokler. Og er egentlig en øy som da er laget av at disse her går fra hverandre, at mye som vulkansk aske og diverse kommer opp, og at det er med å danne landet. Alt på Island, alle fjell, alt sammen, kommer ifra vulkansk aktivitet, og det merker man veldig godt. Når man kommer med fly til Island, så lander man her ute. Her har det også nettopp vært et nytt vulkanutbrudd. Det var en stor ting. Min lille søster falt nesten igjennom Nolava, fordi de ville gå der og grille pølser. Som man gjør. Min familie er ikke helt god i hodet. Så det første som skjer når du kommer der med et fly, er at du lander. Overraskende nok, det skjer egentlig de fleste plasser. Men det man ser rundt seg der, er egentlig en ørken. Ikke nødvendigvis fordi at det regner veldig lite, men fordi at all steinen som er rundt omkring, det er vulkanstein. Den er veldig vaporøs, det vil si at når det regner der, fyker det ned i underlaget og forsvinner. Så selv om det regner, har du ikke tilgang til vann. Og det er derfor den blå lagune finnes der. For den blå lagune er ikke naturlig. Den kommer av at en fabrikk fikk lov til å kaste avfallsvann ut i disse steina, fordi tanken var at vannet bare kom til å forsvinne i denne ørkenen. Men det forsvant ikke. Det fortsatte å være der. Og så fant noen ut at jeg er ganske digg å bade i dette her. Så de laget noen lite skur, og så drev de og gikk og svømte der. Og så ble det større og større, og nå er det en av de tingene som alle tenker på når de tenker på Island. Så skal jeg dobbeltsjekke hva neste punkt var. Det var... Skal vi se... Ja, nå skal jeg snakke litt om de viktigste byene på Island. Og da vil jeg egentlig starte med å presentere Reykjavik. Navnet kommer fra vikingene. Det ble litt bråk, ja. Vikingene som kom fra Norge, og de kom med båt. Landet der, og så de at det var mye røyk, og at det var en vik. Ergo navnet Reykjavika, eller Reykjavik. Det som er litt sånn interessant med disse som kom på land der, det var sånn ca. 500 stykker, er at man vet ennå hvem 250 av disse er. De kan historien deres, og man kan se hvem barnebarna, og alle sammen etter det er. Fordi islendingene, de har vært kjempeflinke til å skrive ned historie. Island er faktisk et land hvor de har en sånn genetisk database, hvor alle sammen er ført inn der, og alles forfedre. Og det kan de gjøre, fordi at Island er et land som har vært så opptatt av det å skrive. Alle historier fra vikingtiden er skrevet ned på Island, og det er der alle kildene som gjør at vi kan vite noe om hva som skjedde i Norge, vite hva som skjedde i Danmark, hva som skjedde i Sverige kommer ifra. Og det sies også at man kan vite mer om en sauebonde på Island fra 1200-1300-tallet enn man kan vite om, for eksempel, nå vet ikke om noen har hørt om en sånn keiser Charlemagne. Han var noen sånn keiser fra Frankrike og noen sånne greier. Veldig stor kar, keiser over store deler av Europa. Man kan vite mindre om han enn en eller annen sauebonde på Island, fordi de bare skrev ned om dem. De liker bøker. Så Reykjavik er egentlig den eneste byen på Island som har vært å snakke om. Det bor 80 til... Jeg lurer på om det er som 80% av befolkningen bor der. Og så er det en by til oppi her som heter Akureyri. Der bor vel 10%. Det er ikke så veldig mange. Og så den tredje største byen hvor min familie er fra, den er nede på Sørlandet. Den er der nede. Den heter for Selfoss. Og den har 10.000 innbyggere. Så det er like mange som Hitra og Frøya til sammen. Det er den tredje største byen på Island. Det er ikke så mange folk der. Så det er vel egentlig byene. Hvis dere har noen spørsmål om byliv, så vet jeg ikke så veldig mye om det egentlig på Island. Folk, det er ikke helt det man pleier å dra dit for, faktisk. Så, neste punkt. Det er det noe som gjør det verdt det å dra til Island?
Og da tenkte jeg egentlig bare vise en liten film, og så la den snakke litt for seg selv. Og så vil jeg spørre litt dere hva dere kunne vært interessert I å besøke, så skal jeg fjase litt om det. Jeg fjaser om alt det. Så skal vi se om det kommer lyd også. Den var I 4 minutter. På Island så finnes det en liten by hvor grunnvannet det 100 grader varmt. Så det går en elv igjennom denne byen med 100 grader varmt vann. Man burde ikke gå utenfor stiene der, for det som skjer med jorda at den blir veldig myrete, overraskende nok. Og det ikke så veldig gøy å tråkke I et myrhull som 100 grader varmt. Men utenom det så det veldig unikt sted. På vinteren så legger aldri snøen seg igjen fordi at grunnvannet 100 grader varmt. Så det en liten oase midt I alt dette her på Island. Og til spørsmålet, det verdt å dra til Island? Så vil jeg egentlig bare si at dette her snakker litt for seg selv.
Island er et veldig unikt land når det kommer til natur. Det er rått, det er ekstremt, og ja, det så dere vel egentlig litt selv. Sånn Anna, litt sånn morsom, jeg synes det morsomt da, men Island er faktisk det stedet i Europa hvor mennesker har klart å overleve, som har det verste klima. På 1800-tallet var det faktisk snakk om fra Danmark, Island lå under Danmark, å evakuere hele øya fordi det var så ille. Se for deg at du en bonde før industrisamfunnet, du har ikke maskiner, du har ikke det ene, du har ikke det andre. Du lever av fisk, og du lever av bondeting. Og så kommer det et stort vulkanutbrudd. Det skjedde jo her på 2000-tallet, hvor all flytrafikk i Europa ble stoppet på grunn av det ene utbruddet på Island. Tenk deg den dommedagsfølelsen når hele himmelen svart, flere dager på rad, det kan vare opp til et år. Alt dette her regner ned igjen på bakken. Som en bonde på den tiden, hva skal du gjøre? Ingenting. Alle dyra dine dør, alt det du har avlert dør, ingenting lever. Og ikke bare det, men det jo som, både som å være her på Frøya i form av vind. Det ikke så veldig lett å gro ting derfra før, og så skal du prøve å klare deg i alt dette her. Så de danskene, de mente da de skulle evakuere hele landet, for de ikke kan bo der. Men det gjorde de heldigvis ikke, og nå er folk der fortsatt. Så en liten sånn fun fact om Island. På Island tror en god del folk på alver. Jeg har møtt en del som også tror på disse alvene. Veldig populært. Og når... Jeg kan ta vis på kartet. Når Island skulle lage sin ene store vei, den heter... Jeg husker ikke helt hva den heter egentlig, men den går rundt hele øya. Det en sånn motorvei som går fra Reykjavik opp rundt sånn, og ikke hele veien opp her, og så rundt sånn. Den veldig fin å ta hvis man har lyst til å gå der og se landet forresten. Ta en liten sånn bogiltur, det massevis av fine steder å stoppe. Så hadde de planlagt å lage denne veien her gjennom en eller annen steinøse. Disse alvene, de bor i steiner. Man har ofte en eller annen spesiell stein. Det mange som går og maler dem, gjør dem opp til små hus hvor alvene bor, og så kan du gå der og gi dem gaver i bytte mot råd eller andre ting. Og der var det en sånn stein, og de hadde planlagt å bygge veien rett igjennom denne steinen. Og da var det mange som dro til Reykjavik for å stå ute i protest foran regjeringen. Helt til regjeringen tenkte at nei, ok, vi får bygge rundt denne steinen da. Så de laget en sånn liten halv rundkjøring egentlig rundt den steinen, lot den være. Og så de som mente alvene bodde der, de fikk rett. Men noen år senere så fikk plutselig da den islandske versjonen av statens veivesen et brev i posten. Og på dette brevet her så sto det at alvene, de har nå flyttet på grunn av mye bråk fra veien, så da kunne de endelig ta og lage veien rett, sånn som veier burde være. Så det en av de mange historiene. Så når det kommer til kultur på Island, så Island jo veldig kjent for å ta veldig vare på språket sitt, for eksempel. Alle snakker om at dette her det språket som nærmest det vikingene snakket, og det kom jo litt av deres, tenker jeg, tanker om å måtte være, hva skal jeg si på det da? Det vanskelig å si, men de har i hvert fall for eksempel radioprogrammer, så hver gang det kommer et nytt utenlandsk ord, for eksempel datamaskin, så får man komme inn med eksempler på nye ord, som man vil ha i stedet. Man sender inn til dette radioprogrammet, og så blir det en sånn avstemning, en nasjonal avstemning om hva skal det nye ordet være. Så jeg lurer på om faktisk det det samme ordet på samisk. Ikke det samme ordet, men at det betyr det samme. Men på islandsk så ordet for datamaskin, det tølvu, og det betyr tallheks. Jeg lurer på om kanskje det ordet for kalkulator på samisk.
som også gir mening. Ja, så det var vel det var neste spørsmål. Ja, litt om forfattere og litt grann om, om bøker fra Island. Jeg har faktisk vært så heldig her og fått med en liten bok. En bok av en som heter Yrsa. Island er kjent for, som egentlig veldig mange andre skandinaviske land, for krim. Denne boken her, den har en setting hvor, skal vi se om vi ser det på kartet faktisk, hvor hovedpersonene, det er tre stykker, de skal ut på en bitteliten ferd. De skal ta og pusse opp en sånn gammelt fiskevær langt oppi her, som de da skal gjøre til en sånn turistattraksjon, og så begynner ting å skje, sånn som de alltid gjør i krim. Der, de er ikke alene på den øya. Og det, det som gjør den boken litt grann interessant, er jo egentlig at den er oppi her. Og helt oppi nord på Island, så er det ingen som bor. Det er ingen veier, du må gå opp hit, eller ta båt. Du er helt alene. Og sånn som egentlig nevnt tidligere, det bor ikke så veldig mange folk på Island, og de bor også alle i Reykjavik. Så det å finne uberørt villmark er egentlig ikke så vanskelig. Og det er litt det som er fengende med sånn islandsk litteratur, er at det er ofte på et litt sånn eksotisk sted også. Kanskje noen her liker å se på Netflix. Der har de også en sånn der kjent islandsk serie. Den heter for Trapped, på engelsk da. Den kommer fra en sånn liten islandsk fjord, som er, skal vi se, her. Hvor det kommer en ferge fra Danmark. Noe begynner å skje i denne lille byen, og så fortsetter det derfra. Og en ting som grunnen til at denne serien her heter for Trapped, er fordi at den skjer på vinteren på Island. Og på vinteren på Island så kan det snø så mye mange steder at det blir klassifisert som en øy. Det går ikke an å komme seg dit utenom båt eller fly. Og båtene går ikke alltid fordi det er så dårlig vær, og sammen med flyene. Så da er man helt, helt fanget i en sånn lite lokalsamfunn. Og det er jo litt kjipt når det er en morder som går rundt omkring. Og det er egentlig det den historien handler om. Så få et lite innblikk i hvordan det er å bo langt ute i ingenmannsland, enda lenger unna enn Frøya, så er det mye man kan se på der. Island er også det landet i verden, det minste landet i verden, med i hvert fall færrest innbyggere, som har vunnet en Nobelpris i litteratur. Det er en som heter Haldor Laksnes, som har skrevet en bok om en islandsk sauebonde, som omhandler hans liv på tidlig 1920-tallet. Han bor da i en liten jordhytte. Lever ikke så veldig bra, han lever med sine sauer. Så omhandler det på en måte hans kamp imot naturen, hans kamp imot en del andre ting. Og ja, jeg vil ikke si for mye uten å måtte si alt om boka, men jeg synes det er en veldig bra bok, og den handler egentlig om mye om det å skulle være selvstendig på et sted som kanskje ikke helt alltid jobber på ditt lag. Naturen på Island er ikke så veldig vennlig. Og nå hadde jeg en veldig bra tanke her. Den får jeg litt bort. Sauebonde, ingen av sand. Jo, det var det. På Island så lever det fortsatt folk som er født og oppvokst i huler. De er, huset deres har blitt et museum nå. Det finnes nede på det som på turistspråket kalles for The Golden Circle. Det er man ganske kjent med om man noensinne har guide eller hørt lett etter ture på Island. Det går ifra Reykjavik ned til Blå Lagune, som er her et sted, ned rundt hit for å se på isbreen, den store fine, og litt sånn opp rundt i her da.
Forresten, alt her kjempeflatt, fordi at hver gang det et vulkanutbrudd, så skyller det ned med vann her, som gjør dette her til et veldig fint jordbruksområde, men også utrolig flatt. Ja. Og hulene et eller annet sted her, uten at jeg peker så veldig nøyaktig på det. Så lurte jeg på om jeg skulle vise et par små klipp som jeg har funnet på YouTube, bare om litt sånn islandsk kultur. Så da skal vi se. Hey, you're from Iceland, right? Born and raised. So where in Iceland are you from? I'm from a place called Hafnarfjörður. Is that near? Yeah, that's basically next to Reykjavik. Do you know any other places? Oh yeah, yeah, I know that place. I also know the age of Jatla. Så på Island, når dette vulkanutbruddet var, på Eyjafjallajökull, så hadde man humorprogrammer hvor man hadde sånne internasjonale TV-reportere. De bare hørte på de prøve å si navnene. Det synes man var utrolig morsomt. Ja. Jeg møtte for så vidt noen fra Italia som trodde at Island ikke fantes, og det synes jeg var veldig sårt. Så har vi litt andre ting her. Hey Iceland, your language is weird, right? Hey, come on, but yeah. How would you literally translate club? Oh, you mean fun place? Yeah, that's the one. How about pirate? Oh, that's ocean robber. And what about influence? Not you. Oh, shut up. How would you say it? Effect causer. Oh, that's quite literal. How about jukebox? Oh, we have a good one. Noise level. Oh, that's good. How about computer? You're not gonna believe me, but number which? Number which? Well, yeah, Excel sounds like a curse, right? No, I'm leaving. Ooh, the curse of Excel! Så her, all right, Nordics. Her har vi et eksempel på at Island alltid ønsker å ha sine egne ord på ting. And this story is... Yes, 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 yes. Good, so we're all in agreement. You didn't ask me. Kinda for a reason, but fine, Iceland. Rúmfatalagering. What? It's like 50 letters. What does it mean? It means bed, clothes, warehouse. Wait, clothes you go to bed in or... No, clothes for your bed, like sheets and duvets. Oh my god, that's so accurate. Ja, så tror jeg det en... Nei, det var de, ja. Skal vi se... Ja. Så har jeg tenkt å ha en liten... snakke litt grann sist om en annen ting som kalles for nordjobb. Det er urelatert til Island, eller det er ikke helt urelatert til Island, egentlig. Jeg er noe som heter for Nordjobb-ambassadør. Jeg kan jo ta og søke det opp. Det er en organisasjon som er under FN. Og den driver og hjelper egentlig folk i alderen fra 18 til 30 år å skaffe seg jobb i andre nordiske land. Man trenger bare være medlem av EU eller EUS for å kunne være medlem av dette her. Altså egentlig alle her antar. Og det som skjer er for eksempel at jeg som er fra Norge, jeg kan søke jobb i Grønland, Island, Sverige og Færøyene, Finland. Og de hjelper meg å finne på en måte steder å jobbe på. Jeg har jobbet som fisker i Grønland. Jeg har jobbet på fabrikk på Island. Og jeg har jobbet som hjelpepleier på, i Sverige. Og for eksempel i Grønland så bodde vi på en bitteliten hytte, bitteliten hytte, 10 kilometer unna nærmeste by. Nærmeste by var en by som het for Ilulissat. Og denne byen har 4000 innbyggere, er den tredje største i Grønland, så det er enda mindre byer enn Island, og har verdens nest største kalvende isbre rett ved siden av. For at vi skulle skaffe vann gjennom denne jobben, måtte vi hakke is fra isbreer. Vi drev og fisket fra land med håv, og vi fikk se val på jobb, vi fikk se isbreer, vi fikk se sånne store flytende, ja, det heter veldig for så vidt isbreer, som floppet rundt. Her et par bilder av hvordan det var å være i Grønland. Ser vi
litt grann fra hvordan det ser ut der. Det ser ut som Norge på mange måter. Bare uten trær og med litt flere isfjell. Ja. I Sverige så jobbet jeg også på et sted som heter for Danderyd. Det er der alle de rikeste folkene i Sverige bor. Blant annet han som har laget Spotify bor der. Så jeg jobbet i hjemmetjenesten, så jeg gikk hjem og hjalp de eldre som bodde der. Alle de eldre som bodde der var jo også da folk som hadde vært med å skape det Sverige som var i dag. Så det var noe som på en måte ga meg et innblikk i deres liv. Så om man ønsker å vite mer om dette tilbudet, om man ønsker å gå ut på et lite eventyr et annet sted i Norden, og lære både litt om seg selv, og om, ja, rett og slett Norden, hvordan de andre er forskjellige, så er Nordjobb en god mulighet til det. Man kan spørre meg om det etterpå. Og så vil jeg egentlig bare åpne opp for spørsmål. Har noen spørsmål om da Island, eller hvis noen har noen spørsmål om Nordjobb, gjerne still meg det. Hvis ikke, så begynner jeg å bli ganske ferdig. Mens du tenker, så kan jeg begynne å fjase litt om islandsk mat. Den er ikke verdenskjent for å være veldig god. Det er den ikke. Jeg så faktisk en liste her om dagen som prøvde å liksom finne ut hva som var den verste maten i verden. Island kom på andre plass. Så det var ikke så dumt. Norge, eller det var en islandsk matrett. Grandiosa kom også ganske høyt opp på den lista. Så jeg vet ikke. Det er bra, den er veldig kjent i hvert fall. Så det første jeg tenkte å vise er tradisjonell islandsk mat. Det ser ut som noen sånne små kuber. Man får det på plastboks. Og det er en... Det er... Jeg tror det er grønlandsk hai, faktisk. Som de dreper. De setter den opp til tørk. De graver den ned, sånn at den får fermentere. Og så blir det en sånn veldig fin fin filet, som dere kan se her da. Veldig, veldig godt og deilig. Jeg har hatt det i kollektivet mitt her i Trondheim ganske lenge. Det er ingen som blir glad når jeg tar det frem. Men det er en sånn ting man husker å ha spist, og det er det viktigste, tenker jeg. Det er også, jeg møtte en islending i Trondheim, og han var veldig fan av det der. Jeg har også begynt å bli litt fan av det, fordi hver gang jeg prøver å få noen andre til å spise det, så må jeg alltid spise det først for å vise at det er trygt. Og jeg begynner å synes det er litt godt, så jeg vet ikke helt om det er bra. Og så, han islendingen jeg møtte, han spiste dette her som lørdagsgodteri. Han og vennene hans, de kunne ha en sånn, for de lagde det selv, og bare sitte og spise og spise og spise til de ikke klarte mer. Jeg tror ikke det er så veldig sunt heller, for det er ganske salt. Men de gjør det. Så hvert år på Island er det en evig debatt. Nå husker jeg ikke helt hva retten heter, men det er en sånn type flyndre. Den blir også fermentert. Kan jeg kanskje si litt om matutvalget som tradisjonelt, at man hadde ikke helt en stor å velge av. Og denne matretten kommer alltid, det er en sånn julerett. Det er alltid debatter på radio om det, på TV om det, på alt, fordi at den stinker veldig mye når du tilbereder den. Så det er veldig mange som egentlig vil at det skal bli forbudt å lage det hvis man bor i boligblokk. For hvis en person i denne boligblokken bestemmer seg for å lage fisken, så er alle med på prosessen. Og det er noen som sikkert det er så artig da. Men jeg smakte det. Det smaker ganske, ganske godt. Det er litt sånn sterkt. Sterkt og...
Ikke så verst, egentlig. Ellers så har de tatt over ganske mange sånne danske bakevarer. De bruker mye, ja, mye danske retter, for de har vært under Danmark ganske lenge. Men en annen ting som kommer fra Island er jo skyr. Det er jo, ja, det er jo veldig populært, eller det har i hvert fall begynt å bli solgt her. Men det har alltid vært en del på Island. Det har vært en del av min barndom, og besteforeldrene mine pleier alltid å servere det. Man kan selvsagt få mange flere smaker på Island, fordi vi har laget det, så da kan du ha lakrissmak og alt annet du ikke har lyst på. Og så er det veldig godt å servere det med melk, da. Ja, vel av noen grunn. Så det er vel litt grann om mat. Ellers så er veldig mye matkulturen der omhandlet melk. Så jeg var veldig trist når jeg fant ut at jeg var intolerant. Yes. Er det noen flere spørsmål eller ting noen lurer litt på som man har lyst til å vite litt mer om? Yes. Hvordan man kan dra til Island fra Frøya? Hvis man er veldig modig, så kan man bli med meg i kajakklubben og så paddle over. Jeg kan garantere at vi får en bra start, men jeg kan ikke garantere at vi kommer frem. Ellers så tror jeg at det går fly fra Trondheim. Båt går an. Da tror jeg faktisk du må til Danmark først. Lurer jeg på. Jeg tror ikke du går direkte båt ifra Norge til Island. Jeg tror man må til Danmark. Så da må man nesten ta flyet dit. Hvis du har tatt flyet til Danmark, så kunne du nesten ikke så godt ha tatt det til Island. Det går også an å ta buss og tog til Danmark, for så vidt. Ja. Og så, for å konkludere, jeg er ikke helt sikker. Er det noen andre spørsmål? Er det noen rare tradisjoner på Island? Om det er noen rare tradisjoner på Island? Ja, det er jo det. Jeg kommer ikke på sånn alt for mange farta, men juletradisjonen på Island er litt annerledes. Den har endret seg litt i nyere år, men vi har litt sånn slemmenisser. Skal vi se. De islandske nissene, de er egentlig sånn halvveis alver og halvveis troll, tror jeg. Hovednissen spiser småbarn og ser ikke så veldig lekker ut. Ja. Ja, og så er det sånn 13 nisser, alle gjør et eller annet dårlig, nemlig stjeler sauekjøttet ditt. Så hvis du har sauekjøtt, så er ikke det en veldig god nisse å ha. En annen driver av til å titte gjennom vinduene. En tredje, den knirker i dører. Så det er egentlig bare sånn alt du kan tenke deg som du ikke helt liker, eller ikke likte på 1800-tallet. Det er en nisse som gjør det. Så egentlig mest for å skremme barn. inn i lydighet, jeg vet ikke helt. Ja, de har blitt litt koseligere faktisk med tiden, fordi ja, det er ganske mange barn landet rundt som synes de er litt skumle, og som begynner å grine når de ser den her på butikken. Og ja, så må man sette en sko i vinduet, og så hvis du har vært lydig, så får du jeg tror faktisk hvis du har vært snill, så får du en potet, og så hvis du har vært slem, så får du kum. Ja, så potet er godt. Ja. Ikke ta meg helt på det. Om det er noen andre rare tradisjoner. Islandsk dans. Ja. Islandsk dans? Det vet jeg dessverre ikke så mye om. På 100 grader vann. Ja. Jo, det er en sånn... faktisk skal... Det er en sånn islandsk kampsport hvor det handler om at ja, det er vel for så vidt lov at jentene også blir med, men hva heter det? Det er to stykker som står med sånne truse, og så er greia at man skal stå liksom og bryte litt mot hverandre, ta tak i en truse, og så prøver å røske andre over ryggen din. Og det er
Jeg har ikke prøvd det. Jeg har ikke video om det her heller, for jeg husker ikke hva det heter. Men de lærte det bort på en sånn folkehøyskole, eller ikke helt det samme som det norske konseptet, men bare en skole som er rett ved siden av Geysir. Hvis folk ikke vet hva Geysir er, så er det den tingen på videoen som gikk ja. Og min bestefar, han gikk på skolen der. Og det er litt sånn spesielt. Han har mange historier derfra. Og så hvert år, så det er egentlig tradisjon at turister, de mister en finger eller noe sånt når de går på tur der. Fordi at en ting som slår deg, når man tenker på kokende vann, når man tenker på 100 grader, så tenker du bobler, du tenker bevegelse. Men på disse stedene så er det sånne små bekker, og det ser ut som helt vanlig vann. Og så er det alltid noen da som tenker, det er ikke 100 grader. Og så putter vi fingeren oppi, og så får de en sånn fin tredjegrads forbrenning, som er like artig hvert år. Og så, ja, ja, det finnes mange, mange gode ting man kan gjøre på Island, ja. Så lurer jeg på... Det var dans du snakket om. Hæ? Dans du skulle vise. En dans? Ja. Ja, det var litt tull. Jeg kan faktisk ingen islandske danser. Jeg skulle ønske jeg kunne en dans som jeg kunne vise frem, men det har jeg ikke. Ellers så er det... Jo, så for å snakke litt om mine besteforeldre, været på Island, det er ganske dårlig. Altså når det kommer til litteratur, så gjenspeiles dette litt i litteraturen. Jeg liker å sammenligne det litt sånn med, i hvert fall mitt inntrykk av russisk litteratur, hvor det er de som er litt høyt oppe i samfunnet som lever i sin egen verden, og så er det alle andre som har det ganske dårlig. På Island så er det alltid naturen på en måte som egentlig ødelegger alt. Litt fordi at ja, det er rett og slett vanskelig å leve der, og man kan ikke helt klare å styre når det kommer et vulkanutbrudd, når det kommer jordskjelv, det bare skjer, og det blir da ofte bakteppet da i litteraturen. Og mine besteforeldre, de hadde jo en gård nede på sør på Island. Og jeg tror det første huset deres, det ble tatt av en tornado en gang. Så de måtte da bygge et nytt hus, overraskende nok. De er veldig joviale begge to. Så jeg tror jeg hadde blitt litt sur om huset mitt hadde forsvunnet en dag. Men de snakket på med dem med mye glede. Og det minner meg på et litt sånn ordtak som er litt sånn vant å bruke på Island. Det heter for feta reddast, og det betyr at det kommer til å ordne seg, det kommer til å gå bra. Og det er en sånn holdning som går litt igjen på Island, i hvert fall på fabrikken jeg jobbet på. Litt irriterende når ingeniørene kommer og sier når alt sammen begynner å gå i dass, at feta reddast. Men det er en sånn holdning om at ting kommer til å gå bra. Vi gjør vårt beste i møte med dette her, men det er mange ting som er utenfor vår kontroll. Det ordner seg til slutt. Mye dritt skjer. Vi bare fortsetter å jobbe. Og det er jo litt sånn den holdningen du må, tenker jeg da, som man måtte ha i gamle dager når plutselig huset ditt ble tatt av en tornado. Selv om du har gjort alt riktig frem til da, så må du bare fortsette. Ting kommer til å gå bra til slutt. Og ja, alternativet er et desidert verre nå. Man må bare gjøre sitt beste. Ja. Jeg har mange andre historier også, men jeg kommer ikke på akkurat nå. Så om noen andre har noen spørsmål. Hva er din favorittsted på Island? Hva er mitt favorittsted der? Det er et godt spørsmål. Akkurat det første som dukker opp, det synes jeg er mest interessant i hvert fall akkurat nå, skal jeg ta med dere til et sted som heter for Vestmannaeyjar. På Island så driver man alltid og kaller dette her for det moderne Vesuv. Det er en sånn liten
Kanskje jeg skal se på Maps først. Og Google har litt bedre bilder, skal jeg se. Det en sånn liten øygruppe, litt sånn sør for sør for selve hovedøya på Island, hvor det har vært en del vulkanutbrudd, og det gjør at det ser veldig interessant ut. Det også, jeg skal vise det litt senere, men det et veldig kjent bilde fra internett som derifra. Skal vi se. Her har vi det. Litt sånn ut på Sørlandet, veldig flatt, og så kommer en sånn liten øy her utenfor. Islands frøya, kan man kanskje kalle det. Bare laget av vulkaner. Her nedenfor. Her så ser dere et par øyer. Noen av de dannet nå etter 2000-tallet. Så de driver og forsker på hva som skjer. På en måte hvordan liv blir til på en øy som helt ny. Hva skjer? Kommer gress først? Hvor kommer det fra? Hvor kommer dyrene fra? Og så videre. Jeg har ikke følt så mye med på forskningen, så jeg vet ikke hva den sier, men sånn er det. På denne øya, kanskje man kan se det litt bedre hvis vi gjør... Nei. På denne øya så var det et vulkanutbrudd her på denne siden her. Dere ser ikke det, for det ikke så bra bilde, men her en klump. Den klumpen en vulkan. På 2000-tallet så begynte den å gjøre vulkanting. Masse lava kom ned her, begynte å brenne masse hus i byen, og her den eneste havna til byen. Og de var utrolig redde for at hele havna skulle på en måte da bli gjennomlukket, for da kunne man ikke egentlig kommet seg bort utenom en fly. Men et problem med vulkanutbrudd er jo at det ikke alltid er så lett å fly rundt en vulkan. Så det var stor baluba rundt det. Ellers så er det her også årlig en festival. Årlig en festival i et krater. Her er forresten det der veldig kjente bildet. Tror jeg? Nei. World's Loneliest House. Der. Om noen har sett det før, så er det der oppe. Så hvis du... teorien fra de lokale der, det var bare en sånn lokal guidatur, der er det en sånn gjeng med karer som går. Da må du klatre opp fjellet her for å komme dit. Veldig bratt overalt. Og teorien var at det var på en måte deres fristed fra konene, for de turte ikke å dra dit. Så... altså, hva de holder på med der, vet ikke. Jeg tror de har boblebad, faktisk. Så det går sikkert an å snike seg med der hvis man er, hvis man er interessert i det. Skal vi se. Her har man litt grann bilder fra øya. Som man ser så er det veldig bratte klippekanter. Det er også et veldig kjent... Skal vi se om det kommer... kjent bilde av en stein som ser ut som en elefant. Det dukket ikke automatisk opp. Det var litt rart. Men i hvert fall den festivalen som der. Der har vi den. Jeg kan ta og trykke på den, så ser man kanskje det litt bedre. Det ser ut som en sånn snabel her. Øyet. Veldig interessant. Men i hvert fall den festivalen, den foregår i et sånn vulkankrater, som på en måte blir et sånn der automatisk auditorium, hvor bare en side er oppe, så har man en sånn konsertsal der nede, og det er den største festivalen på Island. Skal se, fest av... Jeg lurer på om den kommer opp. Nei. Det gjorde det ikke. Kanskje vi ser det som Island festival. Det var jo feil. Ja. Der kom den i hvert fall. Så her ser dere festivalstedet. Flammer er jo overraskende nok en stor del av det. Her kan dere se litt krateret og
festivalstedet nede midt i. Det er ikke indianere naturlig på Island. De har kledd seg ut for festivalen. Det er bare å si. Ja, så det, den øya her synes jeg veldig interessant. For det liksom Island i miniatyr. Det er både folkeliv i forhold til den festivalen. Det er veldig interessant i forhold til det her med vulkanutbruddet. De har, du ser fortsatt på en måte alle disse nye steinene. Du kan gå, på, du kan gå opp og rundt på vulkanen. Du ser hvordan det har rent. Det ser du veldig mange andre steder også. For så vidt på Island. Og ja, det er rett og slett veldig kult å se på. Utenom det, så Island har en sånn, vi har en helt annen bilkultur enn det man har her. Jeg synes at egentlig ofte at biler er litt unødvendige her på Frøya. Ikke så veldig unødvendige nødvendigvis, men man har bare en vei som går opp og ned. På Island har man, skal se om vi får opp Island på kart igjen da. Hele midten av Island, det er noe som kalles for høyland. Det er en ørken, fordi det, ja, det regner veldig lite, og det er også veldig mye vulkanstein og lite jord og sånn da. På midten her. Her er det ingen veier, men det går an å kjøre her med sånne store jipper med veldig store hjul. Det går også an å kjøre opp på isbreer, for eksempel. Og det er veldig mange sånne, for eksempel turistbusser som kommer da med sånne gigantiske hjul. Det ser litt ut som sånne monster truck som da skal opp hit og oppdage Island litt. Og det er veldig spesielt, og derfor jeg tok frem disse bildene her. Her er det blant annet, som vi ser litt større. Ja, et bilde ifra hvordan det ser ut her oppe. Det ser jo litt sånn surrealistisk ut, med ganske klare farger. Det at det bare er så grønt er noe sannsynlig, fordi at de som har gjort noe med kamera har retusjert det litt. Men hvis det har regnet veldig mye, så er, blir Island veldig fint med sånn mose. Veldig mye mose som de er veldig stolte av. Ja. Nå babler jeg veldig mye, men det var noen andre spørsmål. Ja, Eyjafjall er jo kult. Den der. Jeg var ikke på Island da. Jeg tror vi akkurat hadde vært der på ferie. Så vi dro sånn uka før. Og jeg synes egentlig det var litt trist, for da hadde jeg fått lenge sommerferie. Men det var veldig artig å komme der etterpå. Kanskje man kan søke aftermath. Skal vi se. I hvert fall, her kan dere i hvert fall se norsken min, eller skriften min, det er ikke veldig imponerende. Her ser vi jo for så vidt et sånt bilde fra lufta, for liksom, jeg vet ikke hvor godt man ser det, men en svær, svær vulkanski. Vi dro der året etterpå. Vulkanen, den var under en sånn isbre, så massevis av is smelte. Det var også derfor det ble så mye røyk. Som jeg sa tidligere, så er hele Sørlandet ganske flatt. Ganske flatt. Og vi hadde familie som måtte evakuere på grunn av dette her. De måtte gå og dra fra sin bondegård og bare prøve å redde seg selv. Mange veier ble skylt bort på grunn av alt dette vannet som da kom fossene ned. Og etterpå så kunne du gå ned og se endeløse sånn svarte sletter, der det tidligere hadde vært bondegårder, der det tidligere hadde vært ja, hus og diverse av all asken som da hadde kommet ned. Jeg har en historie fra noen som ble tatt litt på senga av hele vulkanutbruddet. Man vet jo alltid at det kommer til å skje. Man vet bare aldri når. Det er liksom problemet. Og det var en historie fra en bondegård, hvor vulkanen startet, og de ble innhyllet i røyk. De var ganske nærme, så de visste at de måtte evakuere. For de visste ikke om hvor vannet kommer. De visste ikke på en måte
Men det er veldig vanskelig å evakuere når du i denne røyken, fordi ingen sånne elektriske signaler kommer igjennom, så mobilen din funker ikke, du kan ikke ringe noen, du kan ikke kjøre bil fordi at luftinntaket funker ikke, og GPS, GPS og satellitt funker heller ikke, og kompass funker heller ikke, fordi at det er jo massevis av stein, massevis av magnetiske ting i denne tåka, så du aner ikke hvor som er hvor. Og du har jo heller ikke utsyn når du ute og går der. Så det eneste de kunne gjøre da, var å bli i dette huset her, prøve å overleve med maten sin, sikkert ikke nok, og håpe at det gikk over. Det gikk noe veldig bra med disse, men det må være en veldig skummel situasjon å være i. I hvert fall hvis du har lastet ned en del sånne videoer offline. Her forresten har dere en kirke som er veldig kjent på Island. Jeg skjønner ikke helt hvorfor de har denne siden, for ingen ser på den siden. Men den er på en måte hovedtingen med Reykjavik som alle går og ser på. Skal vi se. Er det noen flere spørsmål? Den ser sånn ut. Ingen kirke ser normal ut på Island. Alle ser veldig rar ut forresten. Noen spørsmål? Var du på kanton vulkan? Jeg har vært på kanten av en del vulkankrater. Kanskje man kan søke... ofte så er det gåstier som man kan gå inn i. Jeg har for eksempel gått rundt krateret til den der på Vestmannaøya, den øyen jeg visste dere tidligere. Her har vi en del. Her ser du på... Ja, jeg glemmer alt at dere ikke kan se musepek. Jo, det kan dere jo! Ja. Her kan dere for eksempel se en gåsti der nede. Og også her oppe, så da kan man gå ned og se på det. Jeg hadde noen kompiser når jeg var liten, som drev med motorsykkel. Hvor midten er tørka ut, så kan man for eksempel bruke det som en sånn her motorsykkelbane. Da. Og noen har kanskje sett sånne bilres med noen sånne spesiallaget biler som prøver å kjøre rett opp på ting. Det funker kjempefint på Island. Stor greie. Så... ikke kjør bil der, men man kan kjøre bil mange andre steder. Så... ja, man kan gå i krater. Her er også vulkanstein overalt. Bare å grabbe med seg og ta med hjem. De er røde og spennende farger, og er overraskende lette. Eller det kommer litt an på hvilken du finner om, men ja. Så, ja, noen flere spørsmål? Ja, tusen, tusen takk. Alle er invitert til å ta kaffe og kjeks og det. Ja, ok. Bare stille meg spørsmål etter.